Min stil veldig sporty, urban, avslappet, og jeg liker en god blanding av streetwear og high-end. Jeg synes det gøy å pynte opp litt mer avslappet joggebukser med for eksempel noen fete øredobber eller ringer. På trening for eksempel så er det veldig viktig for meg med en tight som sitter godt. Jeg er veldig glad i en sports-BH som jeg føler holder ting på plass og som støtter. I tillegg så synes jeg det er veldig gøy med fine treningsklær da, generelt, altså å ha sett eller ting som matcher. Og så er jeg også veldig glad i litt sånn classic all black da. Hvis jeg er ute, kanskje en god vindjakke eller en vest med genser under. Generelt bare ting som passer bra sammen og ser bra ut. Treningstøy skal være bra og det skal sitte godt, men det kan også være veldig fint. En av mine favoritter fra denne kolleksjonen må være denne jakken her. Jeg synes den helt perfekt. Jeg digger formen og at det er litt mørkere her, og jeg har brukt den på scenen, og den passer til hverdags, og den er også veldig varm da. Jeg hater å fryse, så det er perfekt. Og jeg ble faktisk litt sånn overrasket, fordi de her hadde jeg faktisk ikke forventet fra Kari Traa. Men det synes jeg var veldig kult at de kom ut. Jeg er glad i liksom baggy bukser, og nei, de er sinnssykt gode å ha på. De er liksom blanding. Du ser ikke at det er en joggebukse på en måte, men det føles ut som en joggebukse. I tillegg så må jeg faktisk også si den her. Jeg synes det er sinnssykt chill å gå i fleece. Og jeg elsker designet på den. Personlig så liker jeg å ha den litt sånn oversized. Og så passer den over nesten hva som helst.